De bor i Qatar i nek var, men av helseligen av hun valgte de å føre hjem etter til førre. Først noen år i havnene, og så gjerne får de til Svinjær. Av forskjellig jeg virker sosialen om det, så gjør vi Jekvann Kristin og Heidi Olsen, og tar jeg fem bøtt som nå bygger i Svinjær. Hvordan løy vi i Svinjær kan så lese alt om i blænen og i det. Kjøreskade, hver embedsmøver under fullveldes landstøren av sinne, og nå kjører vi også som sosialen Evel Lise og ommelder og omrøver i blænen og det, kan så lese alt om hva det virkelig hendte i fullveldes landstøren. Der fyller jeg sin egen agent, sier Eion Johannesen, leikstjøri av leikstjøren Havfrikven. Fyrir vikene sier Kinna Poulsen liste om ommelder vi info, at det kjørst ikke bortstår at kvinnen er virkelig enfaldigere i leikstjøren, til det er en funksjon som anten hjelper et eller seksstjøren. Hva det Johannesen hendt om det, kan så lese alt om i blænen i det. Og enn så alltid så har vi spørsmålet klommene fra Høgna Djurus og Bergsøyene, av blænen som kommer i gøtene i det.